Ok, vi har ca. 10 stykker på det. Det er 10 stykker. Gi meg en SMG. Det er så gøy. Interessant. Det finnes jo at folk har ikke våpen, vet du. Se på dette. Det er så mange folk har ikke fått seg våpen engang. Han har pumpet. Cool. Dette kan bli en 20-bomb til å bare gønne. Bare gønne på, så kan det bli en 20-bomb dette her, That's whack. God bedring, skill, god bedring. God bedring, brother. Vi snakkes, laks. 4 timer søvn av det, ikke all verdens. Skal den rift nå. Bare til den launch control. Nei, han kommer til å dø. Eller han er idiotisk, egentlig. Åh, men hva tenker jeg med? Oi, oi, oi.
Sag ich's, oh, wir gehen stretchen, Nels. No stretch. Aber der echte, wir haben einen Tank aus dem Überstream, sag ich richtig. Auch Gurke von der Compelled Edition. Oh, der Gucci ist dabei nur. Neun Düders, shit. Dude, what are you doing? Yeah, that's a beautiful. Shit.
Vi snakkes, vet du. Vi snakkes. Jeg er til Victor, ikke så lenge til. Ikke så lenge igjen. Du kan få 20 bomb? Ah, no. Da må vi jobbe. Perfect. Pray and pray, brother. Pray and pray. Talk to Buzzum. Hey. Ja, det kommer bare rett i fanget meg, hva som skjer? Bro. Så var mange som kom opp til meg på det fjellet. Alle bare kom opp rett i fanget mitt. Det var sørst kjønn. Det var ikke vanskelig å finne folk, for alle kom bare til meg. Det var easy. Du kødde med meg, du, nei, du gjorde ikke det. Jeg brukte ikke så mye match som du bare riftet deg. Ja, dude.
Nei, dude. Blir det video, kanskje? Kanskje. Hvor mange spektatorer er egentlig klar? Jeg vet det, jeg har jo ikke 20 spekt. Hvor mange er egentlig klar? Ikke det til stormen. Sånn da. Snakk om å waste camp, eller? Har du så mange av dem? Where is the last guy? Men helt seriøst, hvor er han siste han? Han her liksom. Han har ingen peiling. Han har no clue hvis hvor han siste han. Ser du ikke? Jeg er peiling. Så prøver du bort det, hvor er han? Where? I just brought up it on. Sniper der heller, nei. Jeg skjønner ikke, der er han, ja! Jeg sier bare det! Annoying, dude. Klikker deg inn på gutten. Skal han vinne? Skal han vinne? Jeg tenker man har gitt bort den på en måte før, faktisk. Hvorfor skal jeg feiling?